Har tre kjappe spørsmål fra Nidarosa. Mot Celtic så havna dere veldig lavt i første gangen på Lerkendal. Hva skal du gjøre for å unngå det mot Ajax? Det handler om å tørre å spille selv. Og vi har jo lært å få litt erfaring nå mot både Celtic og mot Ajax, at vi har et bra ferdighetsnivå vi også. Det handler om å stole på egne ferdigheter og tørre å skape trøbbel for Ajax. Det tror jeg blir viktig for oss i morgen. Mot Ajax så kom målet med et samarbeid mellom Matti, Samuel og Bentner. Kjem MSB til å starte i morgen? Det får dere vente og se. Vi har masse gode spillere nå, og vi ser litt hvordan vi skal fremstå, hvordan vi skal angripe kampen i morgen. Så får vi nå se på laguttaket sånn rett før. Nettopp. Og kommer du ut og danser foran kjernen hvis det blir seier i morgen? Det tror jeg vi kan garantere. Det var godt å høre. Takk. Bra.